Velkommen til Karmels hage. Den 30. november 2023 er det 10 år siden broder Wilfrid Stinesen gikk hjem til sin fader i himmelen. I Karmels hage vil vi minnes hans liv og forfatterskap denne høsten. I flere episoder fremover vil jeg derfor lese for dere i sin helhet det som han kalte sitt åndelige testamente, som han kalte «den beste og viktigste boken jeg har skrevet». Boken kom i sin tid ut på Luther Forlag, som nå etter 2015 er Lunde Forlag. Vi leser boken, som dessverre er utsolgt fra forlaget, i sin helhet, med tillatelse fra Lunde Forlag. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter, og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den Hellige Ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Da leser vi fra «Fader i dine hender» av broder Wilfrid Stinesen. Boken «Fader, jeg overlevner meg åt deg», som på norsk har fått tittelen «Fader i dine hender», er den beste og viktigste jeg har skrevet. Jeg betrakter boken som et sammendrag av alt jeg har å si, som et slags testamente. Norraby, 20. august 1994. Wilfrid Stinesen. O.C.D. Introduksjon av biskop Ole Nordhaug og Joakim Gryn, daglig leder i Peterstiftelsen. Vi lever i en rastløs tid. For mange av oss er dagene fylt av utfordringer, oppgaver og tidsfrister. Resultatet er det urolige hjertet, det splittede sinn. Livet blir en usammenhengende rekke av enkeltgjøremål og tilfeldigheter uten styring. Vi mister grepet på livet. Wilfrid Stinesen er en erfaren sjelesørger. Hans ønske med denne lille boken er å gi oss en sentral og samlende idé for livet, en tanke som er så vesentlig at den rommer alt. Det han vil bringe, finner han i ordet overgivelse. Den totale overlatelse til Guds vilje. Mange av oss kjenner disse råd om å gi oss helt. De har tatt motet fra mange og knekt noen. Stinesen viser oss imidlertid en vei til trygg overgivelse, uten skippertak og stress. Boken avviser den sekulariserte, nyreligiøse fikseringen på menneskets egen vilje. Men den kritiserer samtidig en lunken kristenholdning som reserverer Guds spesielle vilje for noen utvalgte øyeblikk, mens mennesket for øvrig selv skal bestemme med sin fornuft. Forfatteren vil hjelpe oss til å finne Gud i alt. Han beskriver derfor også hvordan selve jeget må dø ved at mennesket går i analyse hos Den Hellige Ånd. Stinesen tar utgangspunkt i det stressede, krampaktige mennesket. Han sier, «Motstand mot livet og livets omstendigheter skaper en indre kamp som er den fremste og viktigste årsaken til menneskets ulykke. Derfor skal mennesket få et helbredet forhold til fortiden, nåtiden og fremtiden, ved å finne Gud i alt. Mystikkens mål er å finne Gud i alt.» Noen lesere vil reagere med sterk protest når de på de første sidene leser om å finne Gud, også i de traumatiske erfaringene. Selv om Gud ikke er årsaken til det onde, så er likevel hans makt så stor at han kan forvandle vårt forhold til det som har skjedd med oss.
Hvis vi slipper Gud inn i vår hukommelse og dens sår, så kan vi erfare at Jesus også bærer våre sykdommer, blir sinnets lege. I barnlig tillit til Gud som vår gode far, føder overgivelsen en ja-holdning til livet. Stinesen vektlegger kanskje ikke grundig nok de nødvendige protest- og klagefaser i forhold til våre livssmerter. Men med rette minner han oss om Josefs erfaring. Dere tenkte å gjøre vondt mot meg, men Gud tenkte det til det gode. 1. Mosebok 50-20. Hans bok vil hjelpe oss til den evangeliske bekymringsløsheten, som ifølge Stinesen ikke må forveksles med likegyldighet. Vi blir som barn igjen. Vi lever i nuet, forenet med Gud. Det vi gjør hans vilje. Her venter frihet og fred, ro i kropp og sinn, og frihet fra det selvsentrerte stress i oss. Noen vil nok reagere på den bastante fremstillingen av hvordan vi skal slutte fred med fortiden som underlagt Guds forsyn. Det kan sikkert understreke sterkere at vi ikke bør se på alt vi har gjennomlevd som direkte villet av Gud, men som noe han har tillatt i en syndig verden. I sin kjærlighet kan Gud tross alt føre oss gjennom protest- og klagefaser, og gi oss et helbredet forhold til fortiden, fortidens traumatiske opplevelser. Wilfrid Stinesen er etter hvert blitt godt kjent i Norge gjennom sine bøker. Han har hjulpet mange til en ny og dypere forståelse av både troen og livet. Særlig har han ført sine lesere inn i den kristne mystikkens givende verden. Som katolsk karmelittmunk er det naturlig at enkelte av hans synspunkter virker fremmede på oss. Det kan gjelde menneskesynet og de konsekvenser som følger av det. I vår økumeniske tid skulle det ikke være vanskelig å innse at nettopp fordi vi ikke har en sammenfallende oppfatning av alt, har vi meget å lære av hverandre. Slik kan vi både berike og utvikle vår troserfaring. Wilfrid Stinesen har betydd svært meget for mange, også her i vårt land. Det er vårt håp at denne perlen av en bok vil gi nytt lys og ny glede til mange. Fader, jeg hengir meg til deg. Gjør med meg hva du vil. Hva du enn gjør med meg, takker jeg deg. Jeg er rede til alt. Jeg aksepterer alt. Må bare din vilje skje med meg, og med alt du har skapt. Jeg ønsker meg ingenting annet, min Gud. Jeg legger mitt liv i dine hender. Jeg gir deg det, min Gud, med hele mitt hjertes kjærlighet, for jeg elsker deg. Og det er et behov hos meg å få gi meg selv, og overgi meg i dine hender, uten forbehold. Med uendelig tillit, for du er min far. Bønnen er skrevet av broder Charles av Jesus, 1858-1916. Forord. Evangeliet og hele den åndelige litteraturverden vektlegger forskjellige dyder på veien til Gud. Man skal forsake seg selv, følge Jesus og bære sitt kors, tilgi sin bror, faste, gi almisser, gå til Herren med sine bekymringer, elske sin neste, stifte fred, be sammen med andre og i enerom. Alt dette har sin betydning. Ingenting må glemmes. Hvordan skal jeg orke alt dette, undres man, eller man kjenner seg helt utslått. Ved å lese åndelig litteratur får man undervisning om rett askese. Dagens bibeltekster handler om bønn. Retrettlederen snakker om kjærlighet. Man dras i ulike retninger, og i stedet for å finne fred, blir man rastløs. Det man egentlig trenger, er én sentral idé. Noe så vesentlig og omfattende at det omfatter alt. Overgivelse er etter min mening en slik sentral virkelighet.
Kanskje venter man av en karmelittmunk at han setter bønnen i sentrum. Det gjør Teresa av Avila og Johannes av Korset. Men en annen berømt karmelitt, Teresa Jesusbarnet, er helt oppslukt av overgivelsen. Nå er det bare overgivelsen som leder meg. Jesus lar meg se den eneste veien som fører til denne guddommelige smelteren, parentes kjærligheten. Og veien er overgivelsen. Likt et barn som uten frykt sovner i sin fars armer. For noen år siden besøkte min bror og jeg Trappistklosteret i Briquebec i Frankrike. Klosterets visepriore fortalte oss om sin gamle abbeds åndelige utvikling. I begynnelsen var Dom Vital Leaudy, som det sømmer seg, en trappistmunk helt oppslukt av liturgien. Etter hvert oppdaget han den indre bønnen og skrev sin kjente bok, Den indre bønnens veier. Le voie de l'oraison mentale, som man finner i de fleste klosterbibliotek. Til sist oppdaget han en enda enklere og rettere vei, og skrev da sin ikke mindre berømte bok, Den hellige overgivelsen, Le Saint Abandon. Dette motsier hverken Teresas eller Johannes av Korsets lære. Leser man nøye deres beskrivelser av det å bli forenet med Gud, så merker man at det som utgjør selve substansen i foreningen, er total overgivelse. At det er legitimt å velge overgivelsen som sammenfattende idé og virkelighet, viser Jesu liv. Ifølge Hebreabrevet sier han i forbindelse med sin inntreden i verden, «Se, her kommer jeg for å gjøre din vilje, Gud. I bokrullen er det skrevet om meg.» Hebreabrevet 10,7. Og han avslutter sitt liv med en handling som viser fullstendig overgivelse. «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Lukas 23,46. Overgivelse er i sannhet alfa og omega i hans liv. Det aller første og det absolutt siste. Man kan skille mellom tre grader eller etapper i overgivelsen. Den første etappen består i å akseptere og si ja til Guds vilje, slik den framtrer i alle livets forhold. Den andre er i hvert øyeblikk av livet å aktivt gjøre Guds vilje. I den tredje etappen er man så fullstendig overgitt til Gud at man har blitt hans føyelige redskap. Her er det ikke lenger jeg som gjør Guds vilje, men Gud som gjør sin vilje gjennom meg. Med Thereses ord, jeg tilhører ikke meg selv lenger. Jeg er fullstendig overlatt til Jesus. Han står altså fritt til å gjøre med meg hva han vil. Kapittel 1. Å si ja til Guds vilje. Problemet med nåtidsmennesket er at det ikke lenger gjenkjenner Guds vilje i det som skjer. Folk tror ikke lenger på et guddommelig forsyn, som lar alt som hender samvirke til det beste for den som elsker Gud. Romerne 8,28. Man sier altfor lett og unyansert, men det er jo ikke Guds vilje at mennesket sulter og blir forfulgt og at det oppstår krig. Nei, det er ikke Guds vilje at mennesker kriger mot hverandre. Han vil i stedet at vi skal elske hverandre. Men når det på tross av dette finnes onde mennesker som, i strid med Guds vilje, hater og dreper sine medmennesker, så lar Gud også dette inngå i sin plan med dem. Man må skille på den ene siden mellom selve handlingen, hos den som for eksempel baktaler deg, og dermed handler mot Guds vilje, og på den andre side, den situasjonen som oppstår på grunn av denne syndige handlingen som Gud ikke ville. Gud ville ikke den syndige handlingen, men han har fra tidenes morgen regnet med konsekvensene av denne handlingen i ditt liv. Han vil at du skal vokse og utvikles nettopp gjennom dette vonde og forferdelige som andre gjør mot deg. Vi har en dypt forankret tilbøyelighet til alltid å betrakte de andre
for å se hvor mange feil de gjør. Dermed tapper vi det vesentligste. Det å ta imot og si ja til Guds vilje i våre liv. En Guds vilje som for en stor del formes av andre menneskers kamp mot Guds vilje. Vi behøver bare tenke på Jesus. Det var ikke Faderen som ville at menneskene skulle myrde hans sønn. Det var ikke han som inspirerte dem til dette. Men han ville at Jesus frivillig skulle bli offer for menneskenes ondskap. Han ville at Jesus skulle gi sitt liv i døden. Og Jesus sa ikke som man ofte hører nå for tiden, men dette er ikke Guds vilje, dette kan da ikke Gud ville. Han sa tvert imot, «Abba, far, alt er mulig for deg. Ta dette beger fra meg, men ikke som jeg vil, bare som du vil.» Markus 14,36. For hver og en av oss gis det et beger som Faderen ber oss om å drikke. Vi har vanskelig for å kjenne igjen dette som Faderens beger, ettersom en stor del av begerets innhold kommer fra mennesker. Like fullt er det Faderen som ber oss drikke den bitre drikken. Slik var det for Jesus, og slik er det for oss. Det er ditt forsyn, o Fader, som styrer. Visdommens bok 14,3. Gud holder alt i sin hånd. Ingenting befinner seg utenfor hans innflytelsessfære. Ingenting kan kullkaste hans planer. Augustin formulerer dette meget radikalt. Ingenting hender som ikke den allmektige vil skal skje, enten gjennom å bare la det hende eller ved selv å gjøre det. Å la noe skje er også en Guds beslutning. At Gud lar så mye hende, er for oss den store anstøtsstenen. Hvorfor griper han ikke inn? Hvorfor er han så passiv? Hvordan er Auschwitz mulig? Torturrommene og trusselen om en grusom atomkrig, dersom Gud bryr seg om oss? Det er spørsmål som piner oss, og som ikke er lett å svare på. I kapittel 2 kommer jeg tilbake til dette, og forsøker å vise hvorfor Gud utrustet mennesket med frihet, selv om han visste at denne frihet samtidig baner vei for forferdelige katastrofer. La oss foreløpig begrense oss til å stanse opp for det ubestridte faktum at Faderen ikke forhindrer sin enbårnes smertefulle død. Dette faktum er et slags forbilledlig original som viser oss to ting meget tydelig. For det første, at lidelse og trengsel og enda undergang ikke er tegn på manglende kjærlighet fra Faderens side. Og for det andre, at lidelsen ikke er forgjeves. Lidelsen bærer frukt, og den har forløsende kraft. Etter at Jesus har lidd for vår skyld, har lidelsen blitt et frelsesinstrument. Det gjelder ikke bare for den lidelse som bæres generøst og heroisk. Hvem vet hvordan man ville ha reagert i torturkammer? Det holder at man så godt det lar seg gjøre, forsøker å akseptere lidelsen. Eller bare lar det hende som henne skal. Den katolske kirke, for eksempel, betrakter de uskyldige barna som martyrer, selv om de aldri bevisst eller frivillig aksepterte sin voldsomme død. Gud håndterer det onde på en så suveren måte og med enestående dyktighet, slik at det endelige resultatet blir bedre enn om det onde aldri hadde eksistert. For den som befinner seg midt i ondskapen, er en slik påstand vanskelig å svelge. Vi synes prisen er for høy å betale for disse gode resultatene. Men Paulus jubler når han tenker på hemmeligheten, Guds storslagne plan, som fra evighet av har vært skjult hos Gud. Efeserne 3,9. Der også ondskap og synd har sin plass.
Gud la alle under ulydigheten, bokstavelig har hengt alle inne i ulydigheten, for å kunne miskunne seg over alle. Romerne 11:32. I denne djerve teksten, som strengt tatt synes å ha grobunn for å gi grobunn for anfektelser, ettersom den synes å legge initiativet til synden hos Gud, forsikrer Paulus at til og med den største katastrofen, nemlig synden, bidrar til kjærlighetens åpenbaring. Ingenting faller utenfor Guds plan. Derfor har det tragiske i verden, trass sin grusomhet, ingen endegyldig karakter. Alt det absurde som menneskers dårskap og blindhet kan føre til, fanges opp av Guds kjærlighetsfulle allmakt, som klarer å tilpasse også det absurde i sin frelsesplan, og dermed gir det mening. I sine beretninger om sjasjidismen skriver Martin Buber: Rabbi Susha hørte en gang, kvelden for Yom Kippur, den store forsoningsdagen, at kantoren sang på en vidunderlig måte i synagogen, og det er tilgitt. Da ropte han til Gud, all verdens Herre, aldri ville denne sang ha lytt innenfor deg, om ikke Israel hadde syndet. Gjennom onde mennesker, skriver Augustin, gjøres i sannhet mye imot Guds vilje, men hans forstand og makt er så stor at alt som synes å stride mot hans vilje, i virkeligheten egentlig strever mot de gode resultater eller endelige mål som han bestemte på forhånd. Eller med andre ord, gjennomfører sin gode vilje gjennom menneskers vonde vilje. Gjennom Jesus' samtidiges hat har Faderens kjærlighetsfulle plan blitt virkelighet, og Jesus har lidd døden for vår skyld. Vi behøver altså ikke pinlig nøyaktig å skille mellom det som Gud positivt vil, og det som han bare tillater. Også det som han tillater innesluttes i hans globale, altomfattende vilje. Han har fra begynnelsen av forutsett og bestemt hvordan han skal snu alt til det beste for sine barn. Alt som skjer, har sin plass i Guds plan. Gud er så god at alt som kommer i kontakt med ham, på noe som helst vis, blir godt. Guds godhet smitter av og gir til og med det onde noe av sin godhet. Gud er så god, anser Augustin, at i hans hånd fremmer til og med det onde det gode. Aldri ville han ha tillatt det onde å inntreffe om han ikke, takket være sin fullendte godhet, kunne bruke det. Hvem våger å tale om tilfeldigheter? I vårt liv hender ingenting tilfeldig. Alt som skjer mot vår vilje, kan bare komme via Guds vilje fra hans forsyn, fra den forordning han skapte, fra den tillatelse han gir, og de lover han innstiftet. Forskjellen mellom det Gud vil og det som han bare tillater, er ytterst viktig på det teologiske plan. Når det imidlertid handler om det konkrete liv, om ufravikelige hendelser og vår reaksjon på dem, kan man undre seg på om ikke spekulasjonen over dette skillet ofte er en spissfindig bortforklaring. Om Gud ikke vil det onde som hender meg, behøver jeg ikke å ta imot det. Da kan jeg med god samvittighet gjøre opprør. Job er ikke interessert i en slik distinksjon. Det onde som hender ham, kommer direkte fra djevelen. Allikevel sier Job, Herren ga, og Herren tok. Herrens navn være lovet. Job 1,21. Pater de Cussed, 1675-1751, skriver til søster Marie Henriette de Bosmard. Vær helt overbevist om at ingenting forekommer, verken i verden eller i ditt indre, som ikke Gud vil eller tillater. Men man må underkaste seg Guds aksepterende holdning like mye som hans direkte vilje. Amen. Og jeg har lest fra
Fader i dine hender. Lunde Forlag. Med tillatelse.